Nå er jeg så heldig at jeg har fått med meg Espen Simonsen, som er foredragsholder, du er kursleder, podcaster, programleder for Øya, som går på TV 2 nå. Mm. Og de som følger med på disse videoene, de er ute etter å få noen tips som kan hjelpe dem til å bli bedre formidlere. Mm. Og hvis du skal gi noe som kan hjelpe folk til å bli bedre på å presentere, om det er for store eller små forsamlinger, hva er det du kan gi? Jeg kunne gitt mange tips, men jeg har kanskje et tips som jeg selv bruker hver eneste gang, uansett om det er en stor gruppe, liten gruppe, hva som helst. Og det er at jeg alltid, veldig tidlig i presentasjonen min, finner mine venner i salen. Og med venner så mener jeg de som har et kroppsspråk når de sitter og lytter, som gjerne nikker, de som er liksom engasjerte lyttere, smiler litt, de ser jeg alltid til for å få energi. Så jeg bruker dere. Beklager, men jeg gjør jo det. Jeg bruker de til å feede meg selv på energi så ofte som mulig gjennom foredraget mitt, eller gjennom presentasjonen min. En ting som aldri har sluttet å forundre meg da, når jeg står foran et publikum, det er at det er ofte folk som ser litt sånn sure og tverre ut, og disse folka er jo også de samme som... Ja, og det er jo de samme som kommer til deg gjerne etterpå, og dette var bra, takk for presentasjonen, eller takk for foredraget ditt, og det vet jeg, og det er også noe jeg forteller meg selv når jeg står der og holder foredraget, og ser noen som kanskje sitter med armene i kors, og ikke er veldig engasjerte lyttere, da forteller jeg meg bare selv at Espen, det kan godt hende at det er fordi det er sånn de lytter. Så jeg lar ikke det vippe meg av pinnen, for jeg vet at veldig ofte så er det de som kommer bort etterpå, men jeg fokuserer underveis i foredraget på å hvile øya, se på de som lytter engasjert da. Så dette er jo noe folk kan gjøre selv om det er i både, ja, om det er store eller små forsamlinger. Ja, ikke bare se på dem da, kanskje. Passe på å vandre litt med blikket, men ofte vende tilbake til de som faktisk gir deg god energi. Ja, og være klar over at folk er ikke klar over hvordan de ser ut når de lytter. Nei, det er en annen ting. Det kan gå til at det ser ut som de kjeder seg, mens egentlig så er de veldig til stede og konsentrerer seg og synes det er kjempeinteressant det du har å si. TV-trynet kaller det. TV, ja. Som man ser ut når man ser på TV. Tusen takk for at du tok deg tid, Espen, til å dele av dine erfaringer. Tusen takk for at jeg ble invitert, og jeg digger jo disse tipsene selv. Jeg ser jo på alle du kommer med, så takk for at du deler, takk for at du liksom inspirerer oss. Vi som er formidlere, vi kan jo aldri bli ferdig utlært, så bra. Takk for det. Og takk for at du ser på. Så inntil neste gang vi sees, så får du kose deg med de linkene som ligger under videoen. Der finner du Espen i mange kanaler. Driver visst med mye rart, har jeg skjønt. Ja. Jobber med mye rart. Så ha en skikkelig fin dag videre. Jeg gleder meg til neste gang. Ha det bra. Ha det bra.